Skarpedyn Olsen leser mer enn det som står skrevet. Fruktbarhetens mor rammer brutalt, og Fredrik Drøm tygger i seg en hel klase rognebær. Skarpedyn Olsen stirret bedrøvet på bildet av Maya-guden Quetzalcoatl, den fjærklette slange som hang på veggen midt imot ham. Så kakket han åndsfraværende pekefingeren tre ganger mot det eneste papiret som fantes på skrivepulten og mumlet. Dette er slutten, Fredrik Drøm. Definitivt slutten. Deretter ble han lenge sittende og se ut på ingenting. I etterforsker og fullmektig Skarpedyn Olsens kontor ved kriminalpolitisentralen på Etterstad var det ikke stort å feste blikket på, bortsett fra bildet av Maya-guden. I bokhyllen sto 24 tomme, ubrukte arkivbokser som burde ha struttet av saksdokumenter fra det stadig mer kriminelle Norge. På Skarpedyn Olsens kontor fantes kun én sak – Fredrik Drøm. Det var til gjengjeld den største saken etterforskeren noensinne hadde hatt. Den gjorde at hodet hans var i ferd med å svulme som en ballong. Saken bestod av ett eneste dokument, brevet som lå midt på den polerte skrivepulten. Ikke et støvfnugg forstyrret den følsomme, ultrafrekvente balansen mellom det hvite papirets ytterkanter, bordets sterile flate, bokstavenes disiplinerte logikk og etterforskerens høyladede nevroner. Med pekefingeren kald som en firfisle, men uten å berøre papiret, gikk han gjennom innholdet en gang til. Kjære herr Fredrik Drøm. Vi har nå grundig undersøkt og analysert, etter deres anvisninger, det objektet de sendte vårt laboratorium. Vi beklager at det har tatt så lang tid, men som nevnt i tidligere brev oppviser objektet fotonbevegelser, interferens og strålebrytninger som det har tatt lang tid å kartlegge ved bruk av gjeldende fysiske teorier. Beste herr Drøm, objektet, en femtakket krystallstjerne med diameter 40,051 millimeter og tykkelse 12,007 millimeter, har høyst oppsiktsvekkende egenskaper, i den grad at lysets isospinn gjennomgår kvalitative forandringer langt sterkere enn tilfellet er i rubinkrystaller. Hvis den konsentrerte energien kan slippe ut av krystallobjektets kvantefelt, står vi her overfor et objekt med kvaliteter som kan vise nye veier innen fysikken. Om det er et Higgs-felt vi her har påvist, vil fysikken muligens kunne lokalisere den partikkelen den har lett etter lenge, og som binder all materie sammen, nemlig selveste Higgs-partikkelen. De skjønner sikkert derfor at det er av største vitenskapelig interesse at vi får beholde objektet nok en tid, for å kartlegge videre de lover som gjør seg gjeldende, og som vi ikke kjenner tilstrekkelig, samt forsøke å frigjøre objektets energi til praktisk bruk. Vi ber dem derfor om tillatelse til å bringe objektet til våre forskere ved CERN. Vennligst send en bekreftelse snarest. Med vennlig hilsen, Dr. James Wilson, University of Cambridge. Da Skarpedyn Olsen lot sin kalde pekefinger finne ro under haken, stirret han på den ene av de to bøkene som sto i bokhyllen, lent opp til den 24. tomme arkivmappen. Selv om til og med veggene på kontoret hans kunne tittelen utenat, repeterte han den høyt og tydelig. De dansende vulimestrene. Gary Zukav. Så tok tankene hans helt uventet en ny retning. Han så den kaneforisk elegante skikkelsen til førstebetjent Løvli passere som et stearinlys utenfor det matte vinduet i døren hans, og undret plutselig på om han skulle driste seg til å spørre om hun kunne tenke seg et måltid sterkt krydret mat på Punjabi Sweet House nede på Grønland. Omtrent i samme øyeblikk som Skarpedyn Olsen fikk disse tankene, og meget kontant slo dem tilbake, skjedde det første mordet.